Yes, da tror jeg vi starter igjen. Yes, så får vi unnagjort de siste oppgavene også. Vi har oppgave 10, som igjen det er litt i den samme gata vi har vært hele denne oppgavesamlingen på. Det er et selskap som har to gjensidig utelukkende prosjekt, som gir de her kontantstrømmene. Som vi ser her, minus 9000 annuitet, eller etterskuddsannuitet, fire perioder på 3500. Og en litt annen kontantstrøm på prosjekt B. De opererer med en kapitalkostnad på 10%. Og vi skal beregne nåverdi og internrente for de her to prosjektene. Og igjen, problemer med valg av prosjekt. Det kan jo bare gjette. Jo da, vi regner ut internrentene. De er regnet ut numerisk bare i Excel. Det kan vi også gjøre på en kalkulator. Og regner ut nåverdiene med de gitte kapitalkostnaden. Og finner ut at nåverdien gir prosjekt A, mens internrentemetoden gir en høyest internrente på prosjekt B. Så selvfølgelig så var det konflikt i det tilfellet her. Er det noe vi kan gjøre da? Jo, som vi gjorde i alle fall to ganger forrige time. Vi regner ut differanseprosjektet. Vi regner ut A minus B, som vi husker, det var A som hadde størst initielt utlegg. Så da starter vi med å... Da tar vi A minus B, største minus det minste. Finner ut at det har en internrente på 18,45%. En nåverdi på 377, men i alle fall en internrente da på 18,45%. Vi brukte 10% som kapitalkostnad. Ergo, vi går for det prosjektet med høyest initielt utlegg, altså prosjekt A, som vi så var det nåverdien ga oss når vi regnet ut det i del A. Ja, så var det til slutt da om hvilken metode for investeringsanalyser som har innebygde skalaproblemer. Ja, det er da internrentemetoden. Jeg vet ikke om dere har sett noen sånne typiske eksempel på det. Jeg har jo et veldig banalt eksempel, veldig enkelt, men det illustrerer veldig godt. Bare to perioder. Og to prosjekt. Begge de her prosjektene har en internrente på 90%. Helt identisk. Selvfølgelig, kjører du en nåverdianalyse, så er det ikke tvil om hvilket prosjekt du skal velge med en fornuftig, jeg sier en 10% kapitalkostnad. Mens du med en internrenteanalyse vil si at de prosjektene der er like. Yes. Der var det veldig mye tekst, men vi kan bare ta det som er det essensielle. Vi har et franchise-selskap, betal meg senere, som tilbyr prosjekter som gir tilgang på en kontantstrøm. Den kontantstrømmen består av et initielt utlegg på 11 000 for lisensiering og franchisegebyrer. 7500 i kontantstrøm, fire påfølgende år.
og en endelig sluttvederlagbetaling på 20 000 etter slutt av år 5. Ville ut fra kontantstrømmen sin karakter si noe om internrenten er entydig eller ikke? Har kontantstrømmen flere internrenter? Kan du foreslå en metode for avklaring av antall internrenter for en kontantstrøm? Så vi ser på den akkumulerte kontantstrømmen. Vi altså du bare ser på hva som er akkumulert da, ved de her forskjellige tidspunktene. Og vi ser at vi har en kontantstrøm, eller en akkumulert kontantstrøm som skifter fra negativ på grunn av det initielle utlegget til positiv når du begynner å få en positiv kontantstrøm inn, og til negativ igjen når det her sluttvederlagbetalingen på 20 000 skal ut. Vi har to fortegnsskift og da to internrenter for det her prosjektet. Beregn internrenten, eller internrentene blir det i tilfellet her da. Hvordan må du rangere dette prosjektet opp mot andre prosjekter ved bruk av internrenta? Eller hvilken vil du da ha brukt? Vi beregner internrenta numerisk til 6% og 28% på dette prosjektet. Når det gjelder beslutning som skal ta på bakgrunnen av det her, så blir det helt entydig om man kan gi et svar på det i tilfelle når du har to internrenter på den måten her. Da må du se litt på nåverdiprofilen, hvordan den er. Hvordan du skal da rangere det opp mot eventuelt andre prosjekt. Så ja. Noen klare metodemessige anbefalinger. Vi bruker internrentemetoden. Jeg tror ikke vi skal bry oss noe særlig om det. Annet at vi ser at det kan være en del problemer knyttet opp mot det. Vi skal se litt på bruk av internrentemetoden helt i den siste oppgaven også, der vi kommer litt tilbake til hvorfor den faktisk er veldig utbredt. Men i alle fall, oppgave 12, så har vi et selskap som vurderer innkjøp av en fiskeforedlingsmaskin. De står overfor et valg av flere maskiner. Maskin A koster 50 000 innkjøp. Har en levetid på 4 år, med årlige driftskostnader på 7 000 kroner. Maskin B har en 35 000 innkjøp. 2 år med levetid og årlige driftskostnader på 2500. Kapitalkostnaden er 8%. Hva blir nåverdien av kostnadene? Hva blir gjennomsnittlig årlig kostnad? Hvilken maskin bør kjøpes? Så vi starter. Ja, nå har jeg gjort alt sammen her, men vi starter med å regne ut nåverdien. Det var jo ikke noe positive kontantstrømmer i det tilfellet her. Alt var jo utlegg. Men vi regner ut nåverdien av kontantstrømmen som følger med å investere i maskin A, og finner at den er minus 73 000, sånn cirka. Og en investering i maskin B vil gi en nåverdi på minus 39 000, sånn cirka. Vi gjør om dette til annuiteter, så vi kan få sammenlignet gjennomsnittlig årlig kostnad for bruk av de her to maskinene. Og da gjør vi det på den måten som står skrevet her. Det er nåverdien da ganger den her annuitetsformelen. Og vi finner at det er akkurat maskin A som gir litt mindre gjennomsnittlige årlige kostnader, selv om den nåverdien på investeringen der var ganske mye
mindre da, eller ja, ganske mye, et mye større negativt tall, så det å investere I maskin A, som vi, det vil lønne seg å gjøre I det tilfellet her. Ja, nei, vi går bare videre. Hvis det ikke noen spørsmål, så bare fortsetter vi. Et foretak står overfor moderniseringen av sin maskinpark. En maskin koster 1200 ved anskaffelse og har antatte driftsutgifter og utrangeringsverdier ved slutten av hvert år, som oppgitt I denne tabellen. Så da oppgaven, vi har en rente, det tror jeg ikke det står her, men vi bruker en kalkulasjonsrente på 10%. Og vi skal finne ut den økonomisk optimale levetiden for den her maskinen. Ved en nåverdig betraktning, altså en engangsinvestering. Vi kjøper denne maskinen og maksimerer nåverdien. Vi setter opp de forskjellige mulighetene vi har. Vi har muligheten til å kjøpe maskiner, kjøre den I ett år og selge den, eller kjøre den I to år og selge den, opp til det femte året, og da, den vel, da får du bare skrapverdien igjen. Vi finner ut at det gir de nåverdiene som står I den kolonnen helt til høyre, når vi regner ut dem. Så finner vi ut at det å investere I denne maskinen, kjøre den I 4 år, for så selge den som gir høyest nåverdi. Så du vil få et negativt bidrag til denne nåverdien hvis du velger å kjøre den I det femte året også. Så konklusjonen år 4 den optimale økonomiske levetiden for denne maskinen. Så, en liten endring. Nå skal vi finne den økonomisk optimale levetiden, gitt at vi skal bytte ut denne maskinen med en identisk en igjen når denne skal utrangeres. Og det var litt det vi gikk gjennom sist time. Og vi kan ta det litt grundig. Det vi må vurdere, det jo når du står I dag, så har du to mulige valg. Du kan kjøre maskinen ett år til, og da se hva du skal gjøre. Eller du kan selge I dag og investere I noe nytt. Det de to valgene du har. Og du må vurdere de valgene hva som mest lønnsomt. Så verdien da, av å kjøre den I ett år til, det vil jo være det overskuddet du vil få. Du vil tjene inn. Pluss salgsverdien om ett år. Pluss nåverdien av et nytt system. Dette da selvfølgelig om ett år, så vi må det vel 10% rente, vi må neddiskontere det med den. Verdien da av å selge det vi har og investere I et nytt I dag, det vil jo være salgsverdien I dag pluss nåverdien av en ny maskin eller en ny investering. Det vi da må gjøre, det å regne ut dem her. Vi kan for eksempel stå I
Vi sier at vi har kjørt den i ett år. Selvfølgelig, det lønner seg å kjøpe den og selge den med en gang. Vi må få lett den kjøre i ett år til. Eller lett den kjøre i ett år. Så vi kan gjøre denne betraktningen etter det har gått ett år. Vi kan få opp den her. Og vi ser på tabellen. Hva vil vi få av driftsinntekter og salgsverdi dersom vi velger å selge den eller hva vil du få av salgsverdi dersom vi velger å selge den i dag? Det da utrangeringsverdien på 80.000. Pluss nåverdien av den nye maskinen. Den regnet ut i første oppgave, og den var 73.347. Og det da ja, si det. 53.347. Så må vi sammenligne den med verdien av å la denne maskinen kjøre et år og eventuelt selge den da. Den vil da være driftsinntekter minus driftsutgifter, altså $60,000 pluss utrangeringsverdien om ett år. $60,000 pluss nåverdien av et nytt anlegg neddiskontert til i dag. Det gir en nåverdi på $175,000, som cirka. Som da er større enn det vi enn det å selge i dag og investere i nytt. Så da vet vi at det mest lønnsomme det er å la den kjøre til år to, eller la den kjøre hele andre året, og ta en beslutning når vi kommer dit. Skal vi da selge og kjøpe nytt, eller skal vi la den kjøre enda et år før vi vurderer hva vi skal gjøre? Så skal ikke ta alle de utregningene her på tavla, men du kjører den i hvert fall ett år fram i tid. Helt til du finner, helt til du oppnår det her. Altså at verdien av å selge og investere i en ny overskrider den her verdien av å kjøre den ett år og investere i nytt. Når vi gjør det her da, for det tilfellet her, så finner vi ut at det økonomisk optimale det er å la den kjøre i tre år og så investere i en ny maskin. Er det noen spørsmål til den oppgaven her? Yes. Da er det oppgave 14. En bank gjør en låneavtale med en kunde om at beløp X som skal tilbake over en år med renta I med beløpet AT for hvert av de her i den værende periode. Lag en skisse over nåverdiprofilen sett fra henholdsvis bank og kunde. Så jeg hadde en fin her et eksempel. Vi må jo det er greit å ha vi får det
Noe sånt. Jeg skal ikke begynne å gå. Ja. Noe sånt tenker jeg ville her se ut som. Der. Den her da er kunden. Og her er banken. Og det punktet her, det vil jo da være internrenta. Så forutsett at både bank og kunde bruker samme kapitalkostnad i sine nåverdiberegninger, hvilken K eller hvilke er akseptabel for begge parter? Nå sa vi jo det egentlig med det samme. Det er jo alt annet her er jo uakseptabelt for en part. Så det er kun den her som er akseptabel for begge parter. Som da vil være den her renta som annuitetene er basert på. Yes. Vi har en kontantstrøm med to internrenter på henholdsvis 10% og 30%. Bør den aksepteres, gitt at kapitalkostnaden er 25%. Og det er heller ikke, kan man ikke gi et svar på bare basert på det. Det var 10 og 25. Nei, 10 og 30. Si at det er noe sånt. Der er to eksempel på to kontantstrømmer. Eller to prosjekt som har internrente. Begge har internrente på 10 og 30. Den ene bør du akseptere hvis du har en kapitalkostnad på 25%. Mens den andre bør du få kaste. Så som vi ser, det er ikke, man kan ikke bare vurdere et prosjekt med to internrenter og bare se på internrentene. Man må faktisk få det opp på en form som den her, før du kan gjøre en beslutning da, om de her prosjektene bør aksepteres eller ikke. Yes, oppgave 15, det er vel den siste i dag. Vi har fire uavhengige prosjekt som går over 3 år. Bruk netto nåverdi. Hvilke prosjekt skal aksepteres? Dersom prosjektene er gjensidig utelukkende, hvilket prosjekt skal velges? Beregn internrentene for prosjekt 2 og 3. Vil det være greit å velge mellom de to prosjektene på bakgrunn av deres internrente? Så, da var det veldig mye beregninger her, men i alle fall rett fram nåverdi. Nå skal det vel stå at det er en kapitalkostnad på 10%. Jesus. Så, ja. Vi ser at det er to av prosjektene, prosjekt 2 og 3, som har positiv nåverdi. Så, når de ikke er gjensidig utelukkende, så kan vi gjennomføre dem begge to. Er de gjensidig utelukkende, så velger vi selvfølgelig det med høyest netto nåverdi, som da er prosjekt 2. Og så selvfølgelig, så når vi regner ut internrente, så får vi konflikt.
Og vi da finner at internrenta på prosjekt 2 23%, internrenta på prosjekt 3 27%. Og vi beregner differanseprosjektet. Ja, nå ikke den beregningen med her, ser jeg. Det var jo litt dumt. Ja, men vi beregner i hvert fall det her differanseprosjektet. Prosjekt, jeg har gått av prosjekt 2 minus prosjekt 3, siden det like initielle investeringer. Og når vi regner ut det her differanseprosjektet, nå har jeg ikke internrenta på det, men vi finner i alle fall at prosjekt 2 bedre. Så igjen, samme som nåverdimetoden sier at vi skal velge. Og til slutt så det en liten sånn her et lite spørsmål som sier i teorien så nesten alltid nåverdimetoden foretrukket framfor internrentemetoden. Så, men i praksis så internrentemetoden mye mer brukt enn nåverdimetoden. Så skal du foreslå hvorfor den her mer populær. Ja. Og hvorfor den her ja, overlegenheten til nåverdimetoden er en illusjon eller irrelevant i praksis. Så er noen som har noe forslag? Jeg tror det står i boka ganske godt forklart i kapittel 6. Hvorfor, helt til slutten tror jeg, står det hvorfor man i praksis ofte foretrekker å benytte seg av internrentemetoden. Det er ofte det at det er, da har man alt på prosenter, ikke sant? Det er ofte det man har noe å forholde seg til som er brukt, som man har et relativt nivå da, i forhold til en nåverdi som bare er et tall, som ofte kan være litt vanskeligere å forstå da, kanskje enn en internrente. Så jeg tror det står enda mer utfyllende i, jeg tror det slutten av kapittel 6, så hvis man interessert så kan man lese videre der. Jeg tror det står også i forelesningsnotatene, kanskje. Så hvis man vil lese mer om det, så anbefaler jeg å slå opp der. Ellers så tror jeg vi skal si oss ferdig med første innlevering. Hvis dere har noen spørsmål til den nå, så anbefaler jeg å ta den med en gang. Hvis dere kommer og lurer på noe senere, så er det ikke sikkert at det er like greit for meg å hjelpe dere med det. Yes, men da må alle som har vært og hentet her, huske på å levere inn på nytt, sånn at de ikke, så de faktisk får innleveringen godkjent.